moet volgen, maar dit is maar toen hebben we 4 exempel over hebben, du ser. Ja. Det skal jeg faktisk være. Ja. Bare legg en plan, så følger du den planen. Jeg tenker, du kveler jo ikke dette her nå. Om jeg skal... Har du en feiling på planer? Nei, det var ikke. Det var det jo. Du kunne ikke tatt fyrt på fyrt som det hadde vært lagd av papir. Det er der fungerer jeg ikke. Ja, det er jo fresk. Det er jo fresk.